Dette var jo, det er Johannes 3. Jesus og Nikodemus. Det var en mann blant fariserene som hette Nikodemus. Han var en av jødenes rådsherrer. Han kom til Jesus om natta og sa til ham, «Rabbi, vi vet at du er en lærer kommet fra Gud, for ingen kan gjøre disse tegnene som du gjør, uten at Gud er med han.» Jesus svarte og sa til ham, «Sannelig, sannelig, sier jeg det. Uten at han blir født på ny, kan han ikke se Guds rike.» Nikodemus sier til ham, «Hvordan kan et menneske bli født når han er gammel? Kan han vel annen gang komme inn i mors liv og bli født?» Jesus svarte, «Sannelig, sannelig, sier jeg det. Uten at han blir født av vann og ånd, kan han ikke komme inn i Guds rike. Det som er født av kjød og er kjød, det som er født av ånden er ånd. Undre deg ikke over at jeg sa til deg, dere må bli født på ny. Vinden blåser dit den vil. Du hører en suser, men du vet ikke hvor den kommer fra, og hvor den farer hen. Slik er det med hver den som blir født av ånden.» Nikodemus svarte og sa til ham, «Hvordan kan dette skje?» Jesus svarte og sa til ham, «Du er Israels lærer, og vet ikke dette. Sannelig, sannelig, sier jeg deg. Vi taler om det vi vet og vitner om det vi har sett, og dere tar ikke imot vårt vitnesbyrd. Når jeg har talt til dere om det jordiske ting, og dere ikke tror, hvordan kan dere da tro dersom jeg taler til dere om de himmelske? Og ingen er streget opp til himmelen, uten at han som er steget ned fra himmelen, menneskesønnen, som er i himmelen, og liksom Moses opphøyer slangen og jørkenen, slik må menneskesønnen bli opphøyet. For at hver den som tror på ham, skal ha evig liv. For så har Gud elsket verden, at han ga sin sønnen enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Den som tror på ham blir ikke dømt, og den som ikke tror er allerede dømt fordi han ikke har trodd på Guds enbårne sønns navn. Og dette er det dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elsket mørket fremfor lyset, for deres gjerninger var onde. For hver den som gjør det onde hater lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gjerninger ikke skal bli refset. Men den som gjør sannheten kommer til lyset, for at hans gjerninger kan bli åpenbart, for de er gjort i Gud. Døperen Johannes vitner om Jesus. Etter dette gikk Jesus og disiplene hans til Judea-landet. Der ble han en tid sammen med de og døpte. Men da Johannes døpte, ja, Ainon, nær Salim, for det var mye vann der, og folk kom dit for å bli døpt. For Johannes var enda ikke kastet i fengsel. Det ble så en trette mellom Johannes disipler og en jøde om renselsen. Og de kom til Johannes og sa til ham, «Rabbi, han som var hos deg på den andre siden av Jordan, han som du vitner om, se andre og døper alle, og alle kommer til ham.» Johannes svarte og sa, «Et menneske kan ikke få noe om det ikke blir gitt ham fra himmelen. Dere er selv mine vitner at jeg sa, jeg er ikke Messias, men jeg er usendt foran ham. Den som har bruden, han er brudgommen, men brudgommens venn som står og hører på ham er full av glede over å høre brudgommens røst. Denne min glede er nå fullkommen. Han skal vokse, og jeg skal avta. Han som kommer ovenfra er over alle. Den som er av jorda er jordisk og taler av jorda. Han som kommer fra himmelen er over alle. Han vitnet om dette, og han vitnet om det han hadde sett og hørt, og ingen tok imot hans vitnesbyrd. Den som har tatt imot hans vitnesbyrd har stadfestet at Gud er sanntro. For han som Gud har sendt, taler om Guds ord. For Gud gir ikke ånden en ettermål. Faderen elsker sønnen og alt at han har gitt i hans hand. Den som tror på sønnen har evig liv. Men den som ikke vil tro på sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede blir over ham. Amen.